tid. Velkommen og påskestevno, om sagt påskestevno, og ungdomsmøte i kveld. Vi tar forskjelligt oss skrånne, men vi forbryr vi å synge två sanger. Han opphøvig år. Tid velkommen å stikke.
vid. Gå god, testa för att vi kunde samlas här efter påskaställen och attna 2 år. Testa för att så när vi kommer här att höra om det och jag ber om att du ska sikna lötna god och att du ska tala ikväll. Öppna och görs och god och låt det bara. Ja. Tacka allt en som kommer fram ikväll god och ber om att du ska virka ikväll. Ber som man vi skulle minnas det här som påskastövnan är om god till att du döja krossen för åkon och röjs upp 3 dagar god att du vann av dig och att det tog att vi kan komma himmels vid tryck vad det. Ja. Lägg lötna till det. Amen. En av er, välkommen och ungdomsmöte. Då är det så jag så negv. Och för sig bara att det är skrånne. Vi får höra 2 vittspårar ikväll från Torbjörg och en från Jakob. Så kommer Simon Hansen att ha talet lockare och så får du också höra solosang från Regin. Vi får synja några sanger och trä. Då är det höra att det synja som väl vi. För synja några sanger och Torbjörg och Jakob kommer upp. Värdot er. Ja, till du välkomna. Värdot
vitspor. Tack att du frälste. Och jag var med och synja och som kan så vi synja om. Tack att du frälste mig för störst. Ja, hej tid. Jeg heter Torbjørk. Jeg er 20 år. Bygger i Sydegøtta. Og jeg skal så døyla en viktig spørsmål under kveld. Og ja, jeg får begynne at lese i 17. Korint. Ja, og det er i kapittel 5 og vers 16. Og her også jeg som hvordan en tryggvande ser ut, sambars bibene. Her stender at om til øyn er i Kristus, så er han nødt til skapninger, hitt gamla, til færre, til vår nødt. Ja, altså hvis mennesker vil ha et likam, men som tryggvande så kan vi da si at vi har tvær naturer eller så, altså til holde og så anden. Og ja, holde, det vil så ikke ta som god vil, og anden, han vil ta god vil. Og hvis vi leser i Rombra nå, det er kapittel 6, og fra vers 18, for jeg leser sin nekv, men jeg er oppdraget. Her stender at jeg vet at i mer vi holder med noen, her bor han 28. Viljan han har jeg, men at jeg ikke gåa, det er jeg ikke mentor. Ikke gåa som jeg vil, det gjør jeg ikke, men ikke ytla som jeg ikke vil, det gjør jeg. Gjør jeg noen det som jeg ikke vil, så er det ikke langer jeg som gjør det, men synden som i meg bor. Så finner jeg nå til å låte meg, jeg som vil gjøre ikke gåa, at det ytla er mer tjassatt. Til etter henne innere mennesker med noen, så har vi hod til lovgods,
men i limon mun og suttje er lov som struer motor lov sinnesmunds, og teker med til fenga under lov syndarinnar, som i limon mun ner. Arma menneska mot, hver skal fria meg fra Jesun, lika med deians, gode vir tøkk vi Jesus Kristi. Her rokkara, så tanje tar sjolver, vi sinner noen lov gods, men vi holdt noen lov syndarinnar. Men så er nu ønsken fordøming for deg, som i Kristus Jesus er. Til lovløsens anda hever i Kristus Jesus låst meg fra lovsyndarinnar og deians. Det som loven ikke var ment å gjøre, vi tar at hun var måttleis av holdt noen, det gjør det jo god. Da han sendte sånnsyn, Luikan sint hun holdte, og for sint og domfelte syndene i holdt noen. For at det som loven kravde, skulle det være fullgjørst i okkon, som ikke lever etter holdt noen, men etter andan. Og ja, så skal jeg også lese i Galaterbrevnen. Ja. Og det er så i kapittel 5, fra vers 22. Her stender om andan at avvøkster andans er kærløgje, glede, frier, lenkmå, mildløgje, gøska, trofeste, spekføre og frahalt. Men det slukene loven ikke. Og de som har Kristi Jesus til, de har krossfest holdt ved listen og gyrndom tess. Da vi lever i andanon, så lät jeg oss ni etbor okkar ved i andanon. Lät jeg ikke etter tro, lät jeg okkar ikke troa etter tomar æro, så vi edgjak for annan, og øvundag for annan. Prøver, om det onker skulle være tidsen av foton, av onker er synd, så hjelper jeg noen til rattes til andalio. Vi spek for oss anda, og så til til sjås, at to kjøst vil først over. Berek for annars birar, og oppfylle så løs lov Kristus er. Ja, altså, det er strøy i middelen holde og andan, og jokkon, og det som vi gjør mer føye, det vil vinne. Og ja, det er det så viktig at vi gjør andan og mer føye. Og til sånn at vi, altså, samfunnet vi god, vi gjør en åre og bøn, men også samfunnet vi undertryggvande. Jeg har selv vært havskola i Soria 12 år. Her er ikke en fasta samkommer eller bibelbølg eller også man samles om godsår. Og jeg følte at det overskrev meg synes negativt at ja, er man ikke har noe fast synes torspunkt der man samles vid undertryggvande. Ja, og så er det så viktig at vi alltid stolar kvar nøron og bera kvars annars birar som vi løser til at jeg ønsker noen er perfekter. Og ja, hei onker vært her, så vi jo helt kjapt denne grunn til at ha forsker til at Jesus, han er kjapt denne grunn at det er for jokken hvis vi lager vår syndafri. Men det er jo ønsker noen, og ja, det er bedre for jokken, så ja, da er Jesus for jokken. Så ja, for jokken synder at det kunne være strykere og at vi kunne øye evigt liv, annars vi stryker han. Så får jeg lese det sørste verset som jeg skal lese. Og det sender vi 4 Timoteus er brev, eller Timoteus er brev, jeg vet ikke hvordan man uttaler det. Men ja, til kapittel 6. Og vers 12. Her sender stryke og strytroerne, krypitt evige liv, som du var kallet til. Og gjort i henne gode gjorting for mange vittnen. Og ja, stryke og stryk er jo ikke alltid lagt, men vi går snarere og kærlige, så ja, vil han brøyde dere hjerte, så vi får ho at gjøre Guds vilja. Og så bare til endans, så skal jeg lese en sang, bøn og drann, de kjenner ganske. I alle årene, det er så god. Man går avmenning til dere. Hva vi kommer be om, og ja. Jeg leser han bare opp. Mår høyla han gjør med, mår ødøldan vi. Mår tålnan i struje, mår elskande fri. Mår fastan i trunne, mår luttlan i mer. Mår utnan i verste, mår sterskan i ter. Mår frimot til gjør mer, mår prusvidt uppår. Mår tøk som i 8, mår hodelt ut år. Mår skynja Jesus, mår kvuld i hans faun. Mår stidlig i sinne, mår bøn i hans navn. Mår eimjuk han gjør med, mår fusan til strui. Mår vaknan til bøner, mår sparna vid tøy. Mår fyltan av anda, mår visan gjør med, mår venta mot himle, mår Jesus som te.
Amen. Hej, jag heter Jakob och är 20 år gammal och jag kommer i Saltnes. Faktiskt så kommer jag tossa syndrom ta samma omsvägna, ta samma som hon tar sig om till dömes eller kvart det är som myndar och som människa kvar vi det då. Döms är det kan arbeta vid hava till dömes så är det lärare till timberman är det här som myndar med eller är det som är fyller med vi eller är det hoxarna munar eller avger munar som myndar med hur är ja vanliga är sagt att du är det som du äter att han har skilt att äta vid goda föje så är vi sund och stark och orska väl. Men himvägen äta vid inte goda föje så är vi vojk och komma att orska illa. Det är något som vi avgörs kommer tacka vi och det andaliga livet och andaliga liv om vi fyller oss vi Herren alltså om vi lever i samfället vi han här vi dagligen be till han och vi lever för han och läsa ut Guds ord så kommer vi att vara stark och trunne och vi kommer där vi klarar att stå emot de frestningarna här ja. Men är det himvägen inte fyllt av Herren ta vara vid vojk och klarar inte standa emot de frestningarna här ja. Och en säger en affär är att frosting kommer vanliga i jöknon och en hor och vi vilja är lätt öppen. Alltså frosting kommer jöknon och hor som vi vilja har lätt upp. Och i 4 Petrusbrevet kapitel 5 vers 9 ständer stande honom emot först och trunne. Om vi fyller oss vi Herren och om hans nöje blir stor för oss ta det vid horna åter för frostingen så kunde herra oss. Tog tar här var en chans tog att nöjen är bliven några dörrgrip. Vi vera inte frostade är tog farfångt och tomlägga som heimren är av bjöa. Men är vi inte först utrunne, vi fylla och gerans där vi farfångt, tomlägga. Vi kunde färra till arbeids eller skola. Komma hem och så sätter vi dock i telefonerna. Ett dövra och så färra vi att det kan man hitta efter YouTube och jag var inte tändra en serie eller och showret och vi fylla det när vi häson. Detta var vi i flera veckor. Så är det samma som vi låter horna upp för frostingen att komma av. Vi kommer till oss där här vid liva för rosen till dömes av dopamin. Dopamin är en rosor som höjlen ger ut till kroppen tar vi till frestelavar. Till med annat tar vi äta bom eller slappa av i telefonen eller slappa av i en serie. Rosen är gå och teologi. Rosen är att ha hög status, att vara väldomt, att ha en god karriär och så är. Och om vi lätta stanna till nå långt
så kommer vi att leva för hända rosen som är så imso tingene ge oss. Alltså, ta ett ögon så vi fyller oss vi till värsliga som heimeren bjöar oss. Ta lätta vid horna upp för första en gång och bjöa till honom vi glädje in i akkurat liv. Till dömes jag söker akkurat äkna och så gör det som vi söker av serien och Instagram och så framvis. Att vi bjöa till in till oss. Ta det snedot att vi fettlar för första en gång och glöja långt bort från herran. Man säger att vuxen folk täcka omlöj 35,000 avgärder om dagen. Och man säger att vi sova 6 timmar mer så det 2000, gott 2000 avgärder vi täcka om timmar. Om det är ettförande vet jag inte, men vi täcker kvarfallt alla samlet och avgärder. Småar och stora. Och jag någon en dag kommer nekver tankar till oss. Och utför här som tanken ska vi så täcka en avgär. Ska det säga heter här? Är det nejot? Ska det göra heter här? Ska det hjälpa hästen här? Ska det för att läsa? Ska det för att bya? Ska det hälsa på andra personen här? Ska det för att möte? Ska det för att ut telefonerna? Kanske tändra och klara serie och så vidare. Som sagt så är det en rikvå av avgärder om vi täcker jag dag. Högast nekvar av hästen avgärder är det småar. Så är det alla hästar avgärder så kommer man mynta okon som människor. Om vi vill leva ett höjlagt liv, har vi inte blivit mynta av Jesus ännu mer. Eller om vi vill leva ett hyggligt liv i komfort, eller vill leva för oss själva. Och gör vi det, så gör det kostar dörst. Till mer och mer vi blir bonden av rusen som heimeren här bjöd oss. Värre det att släppa bort ur teater. I 17 Korint 12, vers 5, sier Paulus, «Tætt kvarja hoksan til fenga under luttene for Kristus.» Og enskon gjør det såleis, «Take every thought captive and make it obedient to Christ.» Altså, vi skulle teka kvann en tanka som kommer til okkom og føre han til luttnes for Kristus. Lät okkom bliva mer orverken og klar og i høtten og bya god og visdom at teka rødt og avgjer såleis at vi mekna at liva et liv til luttnes for Kristus. Amen. Takk for det til Beie. Så er det gode tanker som jeg hadde alt kunne huske syndrom. Vi får at Sinja Tvorsanger, nå er vi får høre tale fra Summen og solsang fra Regen. Vi får Sinja Tvorsanger som handler om det som det og det handler om. Lenger for ikke det. Om Jesu løying. Og som teip jeg var inne til Jesus støy for okken og kanskje også det som Jakob til vi takker avgjør alt tøyene. Men det er viktig avgjør vi kunne takke i kveld om du ikke har tid kjenne og til at takk mot Jesus at gjøre han som tøymfrelsere til at han fører en lenge tøyn ut av Golgata for tøyne skuld, for mine skuld, for okkara skuld.
Og han tog allar heimsins synder av seg for at vi kunne bli frelst. Og til at han tog okra synder kunne vi døsne hjelpe. Kvarn øron, vi okra egna byrån, liksom han tog okra byrån av seg. Vi får synja myrske køl og ha, og at nå til takk med Jesus. Tid velkommen å røse dere. Myrske køl og ha, svarsten ut og ta, Kristus du kjærs nå, Golgata, var du redd du vær, alla blommen bär, när du till krossens
folk, ung, frisk, festlig folk her i Fuglafjord. Og gledelig Porsche. Vi tverra at tåsa om samkommer hesa både igjen. Og evne for hesa møterøyene samkomman hun tar veld. Skjønner du? Det. Cirka det. Og ta jeg så ble spurt om at her var et år i kveld og i morgen.
så husker jeg ikke om det her vi tog til det, orsk er til, av 4 til det. Men jeg har et prinsipp at jeg røyner ikke å si noe hvis jeg spør, til at jeg har til erfaring at God alltid gjør meg også. Og han omgang svig meg igjen. Og jeg har også et prinsipp at jeg taler seg for tikkene. Jeg taler for øynene og til God. Og jeg håper at jeg kan tilfredsstille han i kveld, at han vil nødt til vi det som er fra siden, og at han sier år vil bo i så både igjen her. Og jeg halte det, hvis man hever han holdningen til å stande her oppe, og sin tid, i fremtiden, det gjør det å løse en annerledes perspektiv. Det blir å løse en mer alvorlig å stande her. Så jeg tykker godt her noen morgen om det som jeg kommer til å si i kveld, og kanskje snakke ut til kravinen 18 og så gjøre. Men det som jeg kommer til å si er vågnet Guds atlan. Begge i mine løyve og i tøyne løyve i kveld. Vanlig tar vi skipet for møten, og for jeg er vidt til å skipet for møter, og i søstene, det heter faktisk rettelig utroligt, vil jeg si. Fantastisk. Men de møtene som jeg for jeg er vidt til å skipet for hvis det er et eller annet særlig, så har vi opplevd at liv blir brøtt. Og det er helt fantastisk å være vitne til. Og det er nesten, jeg har aldri til hver for at akkurat liv er blir brøtt. Vi var i Sore ved Teen Street. 2 ganger så kjørt. 2 uker siden. Da ble vi vidt ikke, men i alle fall en jenta ble frelst som omgang de har haft av forhold til noe som helst. Antalt. Halleluja. Og så er det hver for. Og jeg er så glad for at kunne kjenne Jesus. Og jeg bare ståler på at har vi det her, du er kommet. Jeg tror ikke tilfeldig at du er kommet. Jeg tror at du sitter akkurat her som stålen. Du er god atler at du skal sitte her som stålen. Og høyre. Til dømes jeg så på fantastiske vittnesbordene som vi har hørt. Ja. Det er anmenning og øsne, særlig kanskje den 4 her, som er kanskje øsne i trav i det som jeg med å ta oss om. Oppmuntring. Kærløg. Tid, evne, som sagt, er sankomma, er under verd. Og takk for tid, først, tid som kjøper 4, tid som synger 4. Vi vet at tid er vant, og alt skal legges til rattes, og køkeren, og alt det der. Takk for det, og det er ordentlig stortlig å kunne være sammen. Og jeg synes ikke det, bare vi at synes så nekker i kveld, så er det virkelig noe som vi alle er glad for. Så takk for tid som har kjøpet for oss ned. Da jeg kommer ihåg som samkommer, hvis jeg skal begynne ved tog, så må jeg faktisk begynne ved meg selv. Jeg får ikke begynne til å køre hånden opp, slett ikke. Men jeg spør det bare, ganger til en samkommer. Ganger til fast i en samkommer. Øye til en samkommer. Jeg spurte mine bød, for er en samkommer for deg, og de sa at høym. Det var faktisk øyne jeg minnes at de sa at rettelig bøgnverk. Det var høym. Øye to til høyme. Føler du virkelig at du øyer til høyme? Øyer du en samkommer som du kan svære ui? Et høym. Er oppvaksen først. Jack i Gøto. Men første år bor i Syri Gøto. Her tar Jack i Philadelphia Gøto. Jeg minnes ikke til det, men jeg gikk ikke sundagsskole her. Så flyttet jeg til Ronavøyger, og så Jack i Berøa. Og alt mot antallige fundament
lagt og i berøa i Saltagra. Og det jo folk som til dømes Jon Poulsen og Esther Poulsen, konan sara, som minnes enn at de bladde kom ungdomsmøte, da vi hadde ungdomsmøter, og så sa de ta balkongene begge tvei og bøve medan vi hadde ungdomsmøte. Hette foreldrene til Hans og Ola Poulsen, de kjenner det ganske. Kjente innenfor musikkheimen. Hon lærte Hans å spille. Hon jo skilt meg for at han stod vel. Men hette det som lødde lunnene under mot antallet lov. Olaf Olsen, Øysene, Vindløsmauer, øyelige negva sia for meg. Og en som André Hense, sundagsskolelærer, lukte akkurat Jesus. Han luktes akkurat Jesus, han var nesten av Jesus. Jeg har siste bad som øyder Elin Løtjen. Hun har Down-syndrom. Og da hun var lydel, da fikk hun er ved jøkken og ekstakken, da fikk hun leukemi. Vi bor i Danmark. Og hun ligger her og fer. Da jeg skulle jeg så telt. Han som er leukemi, han er en sånn teltet til immunforsvaret i Smildre, så må det være i sånn teltene der. Så fikk jeg forstyrre. Så en av så er han inne i kammeren, eller stovene, og så er det lille ruter i horene, og så plutselig så sier hun, Jesus, sier hun, og Kara fast med min mamma der, hun ble pura forskrekt, for hva skjer nå ut høyre, eller hva? Men ta var det andre hense som stod i ruten og i horene. Vi var ikke andre oppe i omkring artikken som er her der. Men det var beroa, og jeg minnes da vi begynte å det som vi der er ei øy. Jeg minns da vi tatt å spela spøl i Kjattlærnen. Det var tatt ei øy begynte vi. Vi spalte spøl i Kjattlærnen. Spalte bobspøl og sånt. Og så hele tiden, jeg skulle gjøre sitt mor, så begynte det på at jeg var møter. Og så ble det her vi at arbeidet sammen, og da var det så skiftet i midtelen her inne, men det var alltid beroa til det var rot. Og så var jeg. Det var min samkomma, det var mitt ungdomsløv, og jeg minnes at det var forholdsvis nek folk, eller ung, som begge kom til morgenmøte, som også var av mikvøld til bønamøte. Det var ordentlig døyligt. Det var så beroa, og så flyttet jeg av landet, og folk fast til Sur-Afrika. Sylvie Doulos, Øysene, og så får vi til land der, vi er Sur-Afrika, i Cape Town. Her har jeg Øysene snettet, det er vi at han har samkommet. Hun nevnte jo at hun var i Sur, tror jeg da, og ganske sakna jeg et høyma. Det var ikke tømlet, ikke åndsrant, tror jeg da. Og jeg kom her, jeg har også antalt høym, og plutselig så en dag, så stender en, utan at jeg har begynt eller gjort noen research eller også, så stender en person på en fremme firma. Ja, men jeg kan gå komme etter. Vi tar møte hver sommer til Holkonutj. Sommermorgen til Holkonutj tid. Og vi skulle køre en tøyma. Så jeg måtte opp til en sjek og en sommer til noen møte. Og jeg foreslår til at hese samkomna, som var en fantastisk samkomma, en brøra samkomma. Sinter annerledes enn vi kjenner det her, men allikevel nok så utrolig kærlig. Så det minnes da vi brod og breie, så vanlige stod stålene så løs som vanlige møter, men til alt du tar brod og breie, så setter samkomman stålene og gjør runting. Og breie var med inn. Hver jeg før. Og at når først møte, så var det barbecue, eller onkel ble bjør i høym, eller et eller annet. Og det var en fantastisk samkomman. Jeg minnes enn går så døylig til å være. Hvis det er i Sur-Afrika, Cape Town, Onkstøy, fremover, først å løyte etter Hebron Bible Chapel i Cape Town. Døylig samkomman. Et høym, og da jeg bare sier året, så det er så høyt i hjertet. Fantastisk. Så kom jeg til, for jeg gjerne lenge så, jeg har livet hantlige liv, og så jeg har ikke i kristne stådeldommes, men jeg leser. Jeg har tverfende ved som han leser. Det er ikke kjent om det gjøres å lese akkurat det som de velger å lese, ok? Det er i ordan, jeg har prøvd det. Been there. Det er ikke pensjon. Fyrre når jeg var nede, så ble jeg 4 for 17 for jeg ikke kristne stå. Atter et antall tøym, her tid verilig kunne fære og være oppbygd, kvant han øynest av sånne der, og først for seg kvalt. Og det er bare her for tikk. Et fantastisk det. Jeg har ikke Hebron Arjun, atter en samkommet, jeg føler meg hjemme her, da jeg kom her, jeg føler meg vel.
Du løtning kan ikke i Nepo, kanskje mest til jeg en kone fra Tofton, ved enda fra Tofton. Så. En døylig sankomma, føler meg vel og føler meg høy med. Tid, hatt det bare synes om meg, det mitt liv, det sankomma som jeg har, kanskje tid til å onkra sankom, onkra sove, og kanskje ha det samme følelse, hvis jeg ikke, la meg si at det er bare bøyna, det er en spoiler, hvis ikke det har en sankom, eller hvis det ikke føler at det går vel her som det der, hvis det føler at jeg burde ikke være her, finner du så en sankom, fer ut løyte, så det får en gode sankom, som det øyne her da vi lært ur Bibelen, det som Bibelen lærer. Så det er bare ikke det kom til, jeg gjør. Løyta, for vi må gjøre den her øyne selv. Tid. Og i det, vi har sankommer stående her rundt om Atlanheim. Jeg har chattat nek vi øyne som heter, jeg har nevnt en tverfner i sendisen som jeg har gjort av at jeg har samband med øyne som heter Wayne i Ukraina. Og vi har chattat flere for sammen. Jeg var nede i Mosbach, 14 Street. Det første som renner meg i her en mamma fra Ukraina, vi tvær med bøtten, vi satt ut og sammen. Og hon, Anna Battens, hon er i Føvnesen, og hittbattene var liksom fri. Jeg skal ferdig oss det her, jeg skal ta bort noen, og man er sin til tvær, man vil bare hjelpe. Hun er akkurat kommet ur Ukraina, og Mavren, han var etter i Kiev. Og det er ferdig under den rævlige tog. Hon tackar i fyrje och för sted och vi såg oss näka fyrna i Löbja och Kravitjan i Målsbach. Lojaren för OM, Wayne, hans ner. Han fortäller att god arbetar kjolt i Ukraina här till krutsch och nej och länthöjt och tid, allt som är under Achan, tid att allt säkert vilja flytta och tid drancher som är i Achan, tid att skulle vara här. Det är en öjlig stöver i. Men kjolt her arbeid god. I Kina, det var unga då så nega sankommer stående her som i det, i 2022, i Kina. Så det er et øyelig arbeid som fer fram i det, rundt om i heimen. Så jeg ble sånn provokeret av sånne her evnen. Sankomman er under verd. Helt ærlig. Ha? Hva sier jeg til det? Er under verd? Jeg har tannholdningen, eller tannivbøysningen ut fra skriftene, at skriftene lærer tydelig at det er noen ting som jeg kjenner en tryggvand. Man kan vända det med hötte och säga, hvis du är tryggvande, eller vill vita om du är tryggvande, så har du en långsul att samlas vid öron tryggvande. Hvis du inte har en långsul att samlas vid öron tryggvande, så är du att sätta spårningstecken vid dina fräls. Om du överhuvud är fötter av något. Hvis du inte har en långsul efter att hitta i bøyplene, så är du att sätta spårningstecken vid om du är en krist. Hvis du ikke har en långsul efter at bya til god, så øyer du å sette spørsmål til vi er i en krist og tilby. Dette lærer Bibelen tid. Og vi har slett ikke tog for inn i det, men vi kan godt gjøre det nærmere for. Og en med som har avvirket mening, jeg minst kjenner nekker hese bøkene, nekker ser han for, finner opp, noen dere finner opp, det er ikke slåslet. Det er jo ikke nekv. 20 kanskje, 15. Hentan bøkken her. Selv om heter en, jeg vet ikke, heter kanskje sovebøk mer enn nekve annet, men hun er vel antallig avvarska med nekv. Vi har alltid heter den bøkken jeg vil lese mest i min liv. Jeg vil lese henne i minst av leie 5-6 feriene kanskje. Tog er at hun forteller om en mann som kallades William Sloan. Har du hørst om han? Til så? Onker? Ja, onker hørst om han. Handlar om en mann som er William Sloan. Og han har avvirket
ekstremt nek förra land. William Sloan. Det är som är här. Fitte maur. Hade en skåte. Og han kom i 1825 til Førjar. Ur Hetlandet. Her han fikk et kall. Han kom flere firner til Førjar. Og bosettes til endan i Førjar. Og han har et kall å komme til Førjar at evangelisere og bo evangeliet om frelse i Førjar. Og så kan man säga kvitt här till att folkekyrkan är här. Här och man kan så säga att vi lär att jag utför det bröra samkunna. Man blir inte frälst vid dopen. Man blir frälst vid att täcka mot Jesus. Och det var en av grunderna för att han kom här. Och här som mävren var vidla stående till första bröra samkunna och i förr. Och jeg kjenner nek folk som er i kyrkene som er frelst. Ikke misforstandene. Det er bare lærer som vi er avstand om. Men så kommer jeg med meg til forrige, og jeg kan slett ikke lese alle bøkene. Okay? Det blir slett til for tikkene i kveld. Jeg vil ja at jeg kunne bare et eller annet, men det kan man ikke inn. Men jeg får lese onkelbrott, ok? Mævren kommer til forrige, onkel. Han er brenner fri å få føringer frelst, han brenner fri å stående samkommer. Så stender det han færes rundt. Okay? I Mykines var han i september 1876, øysen i juli i 78, tar var brett en Darling vid, Darling, nice navn, Darling. I Gasadele var han i 76 og 88. Han var atter i 1844, 1902, 1905, av Vujkon, av Norresøyen i Vavon, Vujkon, det ute i bygd i den tid. Av Vujkon var han i 1846, stegget i nekra dier, og hjelpte denne hodja. Vet du hver i Virginia kommer til tid? Hva er det for oppgaver vi har som tryggvande? Hva er det vi skulder som tryggvande? Nå snakker slett ikke om nekra hetjer. Snakker om det. Snakker om te, det som to sitter. Jeg har sagt før det verst. Han hjelpte en hodja. Til Gasadals og Vujkar han til ikke kommet sjåvis, men det var ikke omfjødl. Og i juli 1878 var han atter av Vujkon, og i august brot og han og Darling breie sammen her. Breibroding av Vujkon tid, bygden rode i det. Han var også her i 1844, 1902, 1905, og i Døymon hever han vært i 1844, og så atter i 1944, og i Skoe var han i 1894, i Fokle i 1900, Migladals, men slapp ikke opp av land for Brime, og først ut av kyrkjo, her bar Berto til, og han vidtja i Øysen i Hattarvik, fløyre for 17, var han her ut. I Fokle for han til Svinjar, og var her nakra deir, og var flottor heiane, og Borgavik, og for Klaksvik vid Smyrli til Havnar. Øysen i her var han fløyre for 17, og så videre, og så videre. Og så splittet vi, og det er ikke et bøyde som er så løy, det er så jeg hadde forklaret hvordan jeg han feras, hvordan fantastisk, og hans her arbeid, og hans her verskvær. Så kommer jeg til et avsnitt i bøydene som øyter her, 17. pastor, Sankman i havn. Stender jeg. Og her stender at ja, som i fragrad i fyrre og daltene, altså fyrre daltene, så vidt jeg William Sloan, som førjer fra 1835 til 88. Og så onkel, han var så inn i midtelen i førjerne, men så flyttet han til førjer. Og ikke hendt. Han sa onkan takk med Jesus og blod av frelster. Han begynte med samme ut. Han var benjen, han var kjedder og så videre. Men så plutselig, så kommer en føringer som heter Hans Johansen til Førjer. Kommer Skottland. Han var omvendt i Skottland. Og han får bøyna veien at halda seg til slån, til at han var plutselig at for.
Og så det sånn Andreas Isaksen, die Goyle. Han ble så frester i 1881, kom til omvending. Og øysene systeren Elsebeth. De gifte så i noen år etter henne. Og så la jeg spille tid en samkommer. Tenk om å prøve å finne seg bøysen, det er sikkert ångstene å finne. Jeg skal nevne 8 andre. Vi skal komme da, når man løter løt. Det er utrolig avhåverd bok. Men det er en samkommer i Bibelen. Det er nevnt dette året, samkommer. Så var det bøyna veien og en kapittel i Bibelen som leip oppe mot hødd. Og det er i kapittel 11 og i Apostlesøren. Og så hvis tid som er Bibel blir oppe og tid som har en telefon må gjerne fylle seg vi her. Men poenget som er at i det så har vi et møte ampo fra Bo evangeliet. Vi kipper for Tonelage, vi tar Teen Street, vi tar Sarepta og så videre. Vi kipper for ungdomsmøten som her, vanlige møten. Og vi ganger så høyt og på disse tingene at det er vant for at vi glemmer årgods tid. Det er virkelig en vant for at vi glemmer årgods. Vi planlegger så negv, og manererer så negv vi alt med himmel gjør, at Bibelen blir hørt som pastor av okkara antallige liv. Det er virkelig det som er. Og det er helt sikkert til å gjøre åkken her i kveld. Det er det så viktig at tid hoksa i kveld, hver er og isner, hver hever hentet bøtjen, at toja for meg. Og et her som jeg spurte om Johanne, hva sier det i samkomne til deg? Hva er det her? Og hvordan hever ante godsta ut her? Slipper han å bestemme? Eller slipper årgods fram et, for ødlån atler planlegging, tjatt her, eller utunnere samkomne? Eller er det bare rutina? Omater. Vi blir bare 70 år, tid, hallo? Så er vekk, og til ikke avløgene. Eller er det en livande samkomne til ganger i? Eller er det en livande liv til gjerst? Og hver avskan har vi to at unna samkomne? Du kan sannelig ha en stor avskan at unna samkomne. Skal alt være så skipa og fantastiska korrekte? Alt settes i rammo. Så er det at antegods, han vil bare sette i en bas til viks. Hever to og to en samkomma sett god Jesus og en spennende trådjo og sett han her og sagt Jesus, nå skulle vi planlegge, sitt du bare her, du skal bare smøylas, du er glad, så ordner vi resten her oppe. Vi tar 4 taler, vi tar 4 vittnesbord, vi tar 4 låsangen, og nå skal du bare sitte her, ikke si noe, men du skal bare sitte her, og her var det godt. Er det så løst her? Er det så løst til dere? Nå, det kan være at skipan, at alt skipanen grukkar for Jesus. Det kan være at ring samviska grukkar for Jesus. Det kan være at lovlæra, vet du hva det er? Lovlæra sier, du skal være så, du skal være her, du skal gjøre så, du skal være på handamaten, du skal ikke være her, og så videre. Det kan også være at det skukkar for Jesus. Og som vi ødel er skilt jo i sikkert, manglande eimjuglodj. Manglande eimjuglodj tid. Man, er skilt jo i døy. Stoltlodjen sjåkona. Ta onkel Fridliviks, hvordan var det hun leser Janne? Ta onkel Støyer, et fet ved søyna. Skal vi så fara pøyka, slåa og hala. Hvordan vi emmet laga han? Ja. Jeg sier bare at hvis vi leser det som Jesus sier i Nødja Testament,
så øyer kærløgjen at eikje nok. Og jeg vilja til at i kvöld, i anna kvöld, at det gløymer alt som jeg sier, at røyne så minnes til at vi er gode i hverandre. Det er viktigere enn alltid. Det er det som øyer eikje nok som tryggvand, at vi elsker hverandre. Nå, ein samkomma i Bibelen. Hette er den viktigaste samkomman, halde er, og i Bibelen. Hette er den fyrsta, eller nästa, hvis man teker Jerusalem bort fram, men så er det den fyrsta samkomman som ble sett av stålen utanfor Jerusalem. Og tid, det som synes spesielt vi hesar samkomne, det er at hon ble ikke, minst til det, ikke sett av stålen av lærersvønnen av Jesus. Hon ble ikke sett av stålen av profeten og stormännen av ødelmålens slag. Hon ble sett av stålen av ganske amyntlige, tryggvande mannen og kvinnen. Det er helt fantastisk å lese denne kapitlen og legge merke til hvordan denne samkomman blir til. Og vi kommer bare lukka nema vi igjen, og vi tar slags tog til å gjøre mer enn det. Men kapittel 11 og vers 9. Ok. Nå, her stender, «Tei som spjatt våre». Tei som spjatt våre. Det er det eneste som stender her. Og hvis vi leser kapittel 8, Apostlasøne, kapittel 8, her er det at tei, vi kan gjøre litt hitje etter, bare så vi sier det rett. 8. Og vers 8. Saul, han som 17 ble Paulus, okay, det er det samme med Saul samtykte jo i at han var dripen, Stefanus som ble støynavere, han ble dripen, og samme det brast og hør søkt med det samkomne i Jerusalem. De var ødt spjatt om Judea, Samaria, öll utan apostlarna. Och det är de som, i vers 9 här, de som spjatt vår. Och ett luk att det är att kapitel 8, vers 8, det är en sån gilter, eller huskeregel, hvis man kan säga det så, jag stödjer vers. Men 8, kapitel 8, kapitel 8, vers 8, och 8, hänger sin samman. Han säger i kapitel 8 i Apostlasøne, vers 8, men tid skulle få kraft, ta i hele anden kommer i tikkun, og tid skulle ha vittne mine, bæg i Jerusalem, og i Øtlund, Judea og Samaria, og lykka til enda gjerne. Til å si at tid skulle ha vittne, sier han i 8, vers 8, men i 8, vers 8 sier han at nå er det spjødd, og i 11, kapittel, og vers 9, de var noe spjødd, og jeg har utsøkt den største av Stefanus, og det får lykka til Phoenicia, Kypern, altså Phoenicia er i det Libanon, okay? Det er ikke for nord etter, Kypern til Odgen som ligger utenfor Libanon, og så til Antiochia. Og til å lyse nordanfor til Syria i det, og her taler det året til ångan utan best jøder i fyrsten i Ødelføren. Så de får vekkene forfylking dit. De var forfyllt. Og til det som jeg kjenner åkken som tryggvande, hvis vi lever egentlig som tryggvande, så øye til å provokere enda heim, og vi vil være forfyllt. Vi vil være flengt efter, og vi vil være interessant å snakke vi, folk vender ryggen til, og akkurat holdninger passer i høver ikke til heimen, da skulle det helst ikke gjøre, sambars årgods, og så vi gjør. Og de flytter av. Men det som jeg synes spesielt visen her, vi lå så om Saula, at han tok under vi at Stefanus ble støynauer. Noen skjøter som her. Hadde noen prøvd å trampe ut bal. Hvis det er eldre enn bal, og så kan man sløtja det, så trampa det. Jeg er skjøter, jeg er sånn dumma med ångt, og så får man ut og trampar av det. Men hva hender da du trampar av bal? Ja, det flyr rundt alle steder. Eldre.
Og det var akkurat det som hendte her. Saul, som søtten ble Paulus, Saul, han trampet av ballet, boom, og så fer alle disse gløvene og fer alle stedene og tek tryggvande som han atlet at å ledja og drepa, ta han støyne Stefanus, han atlet forskrekket det sånn at de ikke fylte Jesus som år. Det er akkurat det motsatt hent. At de ble spjatt ut om alt landet og alt øke. Det er faktisk nok så interessant så, bare at han husker at han har gjort det, og de ble spjatt, og motsatt hent, men hva er Saul? Han enda sjølver i sånne bolsjen. Ja? Han ble sjølver en tryggvand. Og det er dette som er så fantastisk vi går god arbeid. Og han ser atlan vi tog noe løyve og må noe løyve. I her som føre, de ble forfyllt, og Saul trampet i balet, enda vi sjølver ble tryggvand. Men i midten torra var nekre menn og Kypern og Kyrene, nå leser vi bare resten av kapitlen, så kom til Antiokia. Og her taler tor til grikkar vi, og kunngjørte tøymen evangeliet om Herren Jesus. Hånd Herrens var vi tøymen, størst tal kom til trygg, og vendte vi til Herren. Fantastisk. Tøyene om dette kom nå, sank om Jerusalem for øyre, og tar kjent Barnabas til Antiokia. Da han kom her, fikk nøye Guds av suttja, og fikk nøye Guds av suttja, gleddest han, og han amen til ødel at de skulle sette seg fire og hjertan at holde fast ved Herren. Så han var gauer med over, som Barnabas. Han var gauer med over, og fotler av hele andan og trygg, og store skære var vunnen for Herren. Så fører han til Tarsus, at løyta opp Saul. Og da han fann han, for han til Antiokia vi honom. Helt år var det nå her, og samkomne, og lærte ståren skære. Det var Antiokia, at lærersvannene først var kattleier kristne. Og her som døven kom nekre profeter om han i Jerusalem til Antiokia. Og en tarra, han at Agapos, røstest og sier vi antar noen fra at stor hungersnei skulle komme i Atlanheimen. Hun kom øsne av døven Claudusar. Ta gjør det lærersvannet av at tar skulle sette brøren som i Judea bo nekka til hjelper, øyn og kvønn etter føremån og søgnen. Hetta gjør det da vi, og tar kjent opp Barnabas og Saul til hinar eldste. Antiokia. Det var faktisk en viktig bøyer ta i tøyne. Og samkomman i Antiokia, var hon til verd? Vi hadde slett ikke haft med en person av bøyene, hvis et han samkomman ikke er vært til det. Antiokia var en bøyer, her bor cirka 500 000 folk, og han la bant vi en år munna, hvis man kan si det så, man kunne sykla nian til en år, vi vøro, men øysene i mye veier og så videre, så det var en sånn knotapunkt i mye estre, så her bor greker, her bor jøder, her bor romveier, og her bor øysene folk fra Asien, esterlendiger og så videre, som bor i Antiokia. Så Antiokia var en sånn komplekser bøyer. Og da han sier i vers 21 at omskilt av vers 20, da han nevner grikkar her, så det veldig greker som bor i Grekkalandet som har flyttet til Antiokia, og som var her. Det vil si at det var ikke jøder, det var høytninger. Videre høytninger. Ja? Og i Nødja Testamentet hvit høytninger. Og hvit, det ble bo evangeliet 4 høytninger, langt ta i Antiokia. Og da kjente Barnabas, da høyre om Løyve i Antiokia, lærersvannene i Jerusalem, så sendte der Barnabas til Antiokia for å vite hva skjer her. Og Mardamasvelden stender at Barnabas stender i vers 24 at han var en gode med fotler av hele andan og trygg.
og store skære var vunnet for herren. Det stender tankastrykka og store skære var vunnet for herren. Atter her, hvor er du? Hvor er jeg? Hvordan vinner jeg folk for herren? Barnabas. Vi snakker slett ikke om Paulus enn. Paulus er så lydig å si egentlig at i vers 30, og han skriver om Torboar, så sier han, «Hetta gjør det vi, og tar kjent Barnabas og Saul». Det stender ikke Saul og Barnabas. Det stender 17 Saul, eller Paulus og Barnabas. Men han får til Tarsus å løyta etter Saul. Og her, og i Tarsus, som havnabøyer, nær vi Antiochia, her satt Paulus, eller Saul, og bojai. Han var frelstor, og han får ut i øyemarsene i 3 år. Han får til Jerusalem, til apostlene som var her og pratet vi tar. Så kom han heimater til Tarsus, og var her, og det gikk ikke 20 år tid. Akkurat som William Sloan. Det gikk 20 år, han har sikkert sagt, hva skal jeg? Hva skal jeg gjøre? Men Barnabas, ganske almindelig maver, egentlig, en maver som, hvis vi leser Apostelsøn, så tror jeg at Barnabas var en maver som åtte penger. Han er givet sankomne penger, oppmuntrer sankomne, men han oppmuntrer her sankomne i Antiochia bare for å være her. Og nå vil han oppmuntre Paulus. Han fer til Paulus og bjør honom til at komme til Antiochia. Hvor er det Paulus skal komme til Antiochia vi Barnabas? Tog er at han for det første, jøde, han dår alt det hebraiska, han dår grekst, han dår alla greska mentan, og han romvei. Han alt tro. Han han tar perfekte med til samkomne Antiochia. Så Barnabas for etter honom, og teker han, og det er fantastisk å være vitne til de søvnene som så henter vi tar en barn. Tid. Jeg skal enda nå, og vi atler at lese 8-3 her, hvis jeg finner det. Ja. Det her. Nei. Nå, lukka meg ikke. Jeg har lagt det mitt. Jeg sier ikke hva det er. Les det morgen. Men tid. Arne ente i kveld. Så vil jeg gjerne lukka endurtaka det som det langt av hørst. Og det er øye til Jesus. Vi kunne snakke om Barnabas, vi kunne snakke om sankomne i Antiochia, og så videre. Men øyneste grunden for det er at vi sutja det som henter til at Paulus og Barnabas, ja, det ble frelster, men det var også en lytner. Ja. Og Barnabas, han oggaren som han var, og han hjelp som han var for Paulus, det gjør det til at vi til det kunne heve hese bøyplene, at vi kunne lese hese skriften som langt har hørst og i det. Det er fantastisk. Og tid, Jesus Kristus, han kom og i hentan høym for at frelsa til. Jesus Kristus, han pjøddes ikke å komme her, men nøyen er så stor, at han som er skapt himmelgjør valgte å komme her nere for å bjerga til og mer. Og om det bare var to å gjøre det, så har han øysen gjørst til, til nøyen er så stor. Er det ikke fantastisk å vite? Og jeg nevnte det i Sore, og han råper av Lazarus om han kommer ut. Lazarus ligger inne i grøvene, til kjenner til sovna. Han får ikke gjørst, men Jesus råper av han. Og Lazarus teker imot trunne. Hver er to i det? Hver er to i kveld? Hver er to i liv? Er Jesus en parst av tunne livet? Øye to han?
han får allan vägen ut av krossen fyra te. Han blev sputtor då, han blev håavur, han blev hångt upp på en kross. Och uppe av krossen sanka med landa. God mun, hvor er du færen fra meg? Og han røpte til i fullgjørst. Hva er fullgjørst? Fullgjørst, alt er fullgjørst. Det eneste du skal gjøre er å teke med hånden. Det eneste du skal gjøre er egentlig åndsje. Og det kan være til at du er gynnsk å møte alt et liv, og ångan du tidses avgjørende. Det kan være til at du er ved, om du møter negv, men du er ångan du tidser en avgjør om at fylja Jesus. Og du kanst vita om du er frelst. Hvis du ikke tror på det som jeg sier, les 1. Johannes brev, kapittel 5, vers 13. Her stender, hette har vi skriva for at de skulle vita at tid er bøten gods. Ikke hette har vi skriva for å forarka til dem, eller for at de skulle ivast om tid er bøten gods, men for at de skulle vita. Så er det anker inne her i kveld, selv om evnen er sankoman og det, er det anker inne her i kveld som ikke vil tidse med Jesus, men eller som ivast og just her, kom så til ankerna okken og prata om hans tingene her, til du kanst vita om du er frelstor eller ikke. Og det er det viktigaste her i livet, at vita til at man er frelstor. Og det var det som Gløms William Sloan prædikai, det var det som Paulus prædikai, alt sitt liv. Så, og til tog vi til det møte her. Så vi fortsetter her i kapitlen i morgen. God holdt. Jeg skal synes jeg en sang for dere. Og takk for i rummen. Jeg skal faktisk synes jeg en sang for dere. Hvis ni får lyst til å plass. Jeg får ikke, jeg var ikke ferdig flott av dere som driver etter. Jeg vet ikke, hvis det er hodla så gjør meg, så tror det best å gjøre det. Ja. Så salmer som er som ble mitt og andre kors igjen etter, og jeg er rundt en rettelig stressende periode. Jeg har alltid at det stresses rettelig latt, som personer generelt. Og ja, jeg tror det er godt at jeg har sanger og sånne, spesielt for meg fettelig nok så naturligt at den minner sanger og i sånne det er særlig et vers som jeg har blitt mest vi som mitt hjärta ta til aftener her skal kvila vid et navn og ta min sol til vi for i legst ut en faun. Og akkurat at the end of the day, ja, så jeg må si akkurat ja, det som vi er som personer, men akkurat menneskeslig og vøyklager, at det gjør det samme til at vi da er Jesus, og jag har sett med så till han och jag kommer med att börja sammen med honom alltid. Och min mänskliga verklighet kommer kvilla och hon och inte vara min egna byrja.
härifrån. Hä? Ja, mikrofonen. Är gitarren ute efter? Super. Ja, varsågod. Mun Jesus lät mot hjärsta far och en slukan ho att här att något och det tu vera man och missante charmer ta fer mona je tu stund så stal och glad tu tu kjemur om en fond mer siknar kvön och en dag mot hjärsta ta afnar her skal kvila vid tutt navn og ta min søl til vi fer en lettjest ui tuin faun så løy me ta fra synd og sorg og kvitt hun rat fer skru til himmel rujtjes glastre borg til dord og i himna bu til himmel rujtjes glastre borg til du i himna bu Tack för det, tid på er. Ser jag gott allt det. Jag också faktiskt ett syndrom att det är omslån. Även om det är inte akkurat alla sövna, men jag också det som Torbjörg läser om strujigt, gåa struj. Det är en orsak ut öder strujigt, gåa struj inte. Jag vet inte, alltså. Det är en struj. Och det är inte lätt. Och slån är det helt slett. Han är realen jag var motgångt. Alltså jag hade tagit flera år än han första en gång blev frälsor och allt det. Alltså han blev vi. Och han strutte hicka och ströj. Och det var ganska alltid så pent. Och det var ganska alltid så lätt. Men han gör det och han älskar Gud. Och till att snacka vid kunde göra att det är slett. Men det är väl som vi kan täcka att ströja hit och ströja. Vi färdat. Eller vi kommer ända. Vi får synja några chanser. Vi får synja en som heter Min söte god. Och jag huxar synder att i Nilan
sier han, jeg gjør liv mot til, min lør kjæres meg. At Gud, han, hvis vi gjør akkurat liv til han, så kan han mynda okkon og bruka okkon her som vi drikker best. Til han vet, og her er han atlan vi okkon, og vet akkurat hva han innskjer at bruka okkon til. Og så er det han vet. Kanskje hvis en tårer at lyda han, og gjør akkurat liv til han. Ja. Ja, til det vel kan jeg røse deg. Er
Det är så dåligt att så chatt. Det är såna folk som inte kommer här och hör om det. God och tack för att du är så god och du är så stor att du tökst allt av det god. Tack för dina stora nöje som vi inte har uppe på men som du gav och lyga väl god. Och vi ber bara om att sykna resten av påskastövne. Att du ska bli vid att tala. Jag resten av vikskiften. Bid oss nu om att du ska vara en pastor av att dräcka munnen att nå och ja, sykna kväll för er. Amen. Ja, det dräcka mor nu under. Ja, tack. Och så ska det börja jag ska finna efter. För Luga Luisa mor. Ja, ställene. Och i morgon var näka som heter AH-timmar. Och kampställe. Och skolan och kampställe. Här Högne Johannesen för att ha om dop. Och Daniel och Eibrit Estestein för att ha om oss som heter en sammansett familj. Och så får vi oss höra om levernar i Grönlandet. Roe Norrøy från Open Doors kommer han för filtring ut det. Och så Monica Sharp som kommer sig från Tjoboara marschene som kallas Ljus i Myskronen. Möte vi klockan 8 i Hötlene här Synöva Arena och Simon Absalon Sentala och Bar Alashne kommer att synja. Och så var ungdomsmöte klockan 2. Woohoo! Yes, thank you. Vi får höra Simon Aftermarchen tala. Och vi får få drama. Från Nebo. Och så får vi östne ha 2 vissporar. Så till er välkommen i morgon och tar vi i Hötlene, inte här. Viktigt att få ta upp på plats. Och ja, träcka mig nu under till sjönde välkommen till ta, men tar vi upp i hus. Right? Ja. Jag kan ju det här någon just där. Ja, det samma. Han vill in. Och ja, tid det så ju då. Ja, super. Så ja, jag var ju att just väl träcka mig. Och färg äntligen upp i hus. Han bor i kyrka så det så är inte så relevant. Yes, gott väl vi är. Tar vi tacka.